Jeg skal egentlig bare snakke litt om meg selv, så... Det er ikke så mye spesielt med en sånn som meg. Jeg går på skole, ser på serier og sosialiserer, så er jeg tilfreds. Det er kun én ting. I det siste har det skjedd noe. Noe som gjør meg skremt og forvirret, men samtidig litt spent. Jeg har blitt sinnssyk. Jeg satser i det minste på det, da. Hvorfor skulle ellers mitt sinn være gjennomsyret med useriøse visjoner? Scener som utspiller seg i et sitrusfarget cellerom stappet med hipster og satanister som slaver på mitt egocentriske korstog mot for Miley Cyrus til sengs? Starstruck, sant? Men stol på meg når jeg sier at Cyrus og Selinas slurpete avsugning er Disney Channels største potensial for skandalsøkende sladepresses interesse i grisete sex og sex i 16 gram med småpikken disse superstjerner som stilikoner samt spirituelle speilbilder i innsiktsløse stunder. Uansett. Mitt sinn spiller spontant puss i min skalp, men det er ikke det eneste. Min S har forandret seg. Syntaks også, for den saks skyld. Sanse sa om saken. Det er ikke sånn at jeg lesper. Men noe er annerledes. Forresten, en psykiater stadfestet sist søndag at jeg var sinnssyk. Soleklart eksempel, sa han. Mitt sinn er så forskrudd og i stusselig psykologisk tilstand at svaret altså skriblet i hans sjette sans siden høyesterettsjuristen sendte sakspapirene til hans sekretær i starten av september. Jeg har 66 splittede personligheter, 77 stemmer som visker og tisker. Det er sekunder før jeg tar en skarpflitt stålkniv og skjærer av meg øret, så derfor spør jeg dere, hva skal jeg gjøre? Stemmene stikker! Schizofreni er en sannsynlighet. Muligens en varig psykedelisk tilstand som følge av eksperimentering med sopp, ecstasy, meskalin, cannabis og et stoff hvis alias er en svart, svært sukkerstappet leskedrikk. Simpelthen kan saken samme grunn for tilstedeværelse være situasjonen med søte skreppe som bruker størrelse smål eller slimfit. Slike skaper tankespinn som gjør at sånn som meg sin skitten sex i heise på klosett virker spennende. Derav min sterke dedikasjon til styrkeøvelse for slikemuskulaturen ved bruk av pust, strupe og, og spytt for å snakke slik jeg snakker. Please, ikke sett stempel eller avskriv meg som psyko basert på mitt skuespill. Skummel, jeg, vær så snill. Se Sindre Strand i sitt speil. Kalles Simpelthen superstjerne swag. Svigerforeldre savner i samtlige kjærester som eskorterer veslejenta deres på slibrige stevnemøter. Restaurant- eller cinematekvisitter som regel ender i baksetet på en skitten Lexus eller skjult bak et sykkelstativ. Hvorfor skal du snakke så mye om sex, burde Sindre seg selv, så hva svarte jeg så? Sitat fra en likesinnet, sylibalsterk, samtidig selverklært sinnssyk slyngel. I slip myself som pink Xanax. Shit, så sjukt spes Sindre snakker. Se på salen. Stemningen! Stemningen svært seriøse snu skremte samtlige som satt slik at de så. Saken er at selv på tross av disse syke og sjokkerende ting sier alle samme. Sindre Strand bare chiller og slapper av som sex med en viss ex. Sånn jeg sier min S sniker seg opp under skjørtet, snirkler seg inn som en slange i skjeden, sklir sakte og sensuelt for å stimulere samtlige sanser og sender alle i seksuell ekstase. En orgasme så sterk at selv store og storsenter skjelver. En S så skarp at samvittighetsfulle klostersøstre skræver ved synet av Sindre på scenen. Småjenters klitoris skriker etter spermen til skikkelsen fra Kjelsås. Jeg sier kun ses, jeg stikker, vi snakkes, så peace. Syns du stoffet var støtende? Suttre tispe, sug Sindre seismologistudent sjokkerende, snurre bass. Sindre Strand.